Men da kommer Didier Kysj. Skal han klare da å få 5 seire i utfor i Kitzbühel i det som da skal være hans siste utforrenn? Han er bare 7 bak Kysj, og det er her han er best! Det er her han er best, og Puchner har ikke kjørt så raskt nede, så dette skal kunne gå. Se, han finner hockeyen, han er kompakt. Didier Kysj igjen! Frans Klammer har 4, 75, 76, 77, 84, men her kommer Didier Kysj. 1, 13, 28. Han tar en suveren ledelse, Didier Kysj, og er på vei mot sin 5. utforseier i Kitzbühel i det som er hans siste renn. Og dette her er jeg sikker på er utrolig følelsesladet for Kysj.